For å oppdatere prognosen i prosjektet, går vi inn på VBS kostnad og fremdrift og inn på VBS-ene som vi vil oppdatere prognosen for. For eksempel site grading and utilities. Det vi kan sjekke nå er om det ligger noe under kontraktselementer, hvor en kan finne en oversikt over originalkontrakt, endringsordre og endringsordreforespørsler. Om det ligger kontraktselementer her, kan en velge å kopiere disse dataene over til prosjektprognosen, altså inn i estimatene. Det vil da bli oppdatert med dataene fra kontraktselementene. Så her ser vi at det ligger både originalkontrakt og en endringsforespørsel under kontraktselementer. Så ved å kopiere kontraktselementene over til estimatene, så vil prognosen bli oppdatert. Dette er veldig sentralt i kostnadsstyring, ettersom det etter hver som prosjektet skrider frem, vil komme en endringsordre og endringsordreforespørsler som en da vil ha inn i kostnadsøversikten. I oversikten vil en ha et synlig varsel som indikerer at noe må justeres på prognosen. For eksempel hvis prognosen i kontrakten er høyere enn prognosen for VBS-elementet. Så når en oppdaterer kostnadene mot kostnadselementene, så vil kostnadene bli justert og varselet vil forsvinne.